andre meldingen her skremt meg. Jeg har alt under kontroll, som alltid. Og jeg er på gråt her. Folkens, jeg vet dere ser the new drip. The new drip. Rate den fra 1 til 10 i kommentarfeltet. Helt ærlig, på starten jeg var litt skeptisk, men akkurat nå, jeez, det vokser på meg. Hvis dere så i forrige episode, så vet dere at jeg lot dere henge på en cliffhanger. Og det er fordi at vi har et topp oppgjør mot Middlesbrough i championship. Dette er et enormt oppgjør, fordi at vi er rett ved siden av dem. Vi er på tredjeplass, mens de er på en sjetteplass, tror jeg det var. De er på en sjetteplass, helt riktig. Så dette er en must-win-kamp. I hvert fall hvis vi ønsker å rykke opp, fordi andreplassen har 57 poeng, mens vi har 56. Førsteplassen har 11 poeng mer, med 60. Så det er fortsatt muligheter for å rykke direkte opp. Her ser vi at Mengi er sliten og tar seg en tur på benken. Og som dere kan se, vi er fortsatt jævlig tynne. På posisjoner her, hvor Brody må spille midtstopper nok en gang. Altså. Dette er da det laget vi kommer til å bruke mot Middlesbrough, som kommer til å være en live-kamp. Jeg har tro på at gutta kan levere 3 nye poeng. Jeg er litt mer skeptisk når det er jeg som kontrollerer spakene, men jeg har fortsatt tro på at vi kan vinne, spesielt når de har en løp-og-spark-taktikk. Eller spark-og-løp-taktikk. Let's go, brothers! Let's go! Let's play ball. Det var ingen som kommenterte i kommentarfeltet om vi skulle selge Grønbæk. Jeg er ikke så overrasket en gang, Cap. Fy faen. Åh, fy faen, ass. Det går bra. Kampen er ikke over. Fikstil er crazy. Åh, fy fader. Lille. Nei! Yes! Jeg trodde han dreit seg ut. Mikkelsen! Fy faen, tenk at jeg vurderte å selge han. Men det er bra vi beholdt han. Når denne videoen her kommer ut, så er det allerede blitt spilt en runde i alle toppligene. Og folkens, hva synes dere? Hva synes dere etter å ha sett første runde i toppligene? Er det noe som overrasket dere? Er det noe som imponerte dere? Gjerne kommentere i kommentarfeltet. Jeg er spent på å høre deres tanker. Og hvis det kommer noen interessante kommentarer, så kommer jeg til å lese dem opp i neste episode. Nei. Åh, Haikin. Fy faen, Haikin, ass. Nei, Lauren var ikke så dårlig som midtstopper, ass. Kanskje jeg må omskolere han til midtstopper. Hvertfall når jeg sliter på midtstopplassen etter moment. Og det sparte meg for spenn. Yes. Viktig med milkshake på siden. Jeg lover dere, det å recorde er synssykt, fordi jeg ender opp med å si de rareste tingene jeg aldri hadde sagt til vanlig. Nå da! Nei! Nei! Åh, fy faen, du kødde med meg. Nydelig. Åh, bang! Åh, fy faen, for et fantastisk mål! Åh, fy faen, for et fantastisk mål! Det er Grønbæk! Jeg kan ikke tro jeg vurderer å selge Grønbæk, men han er så god. Nå da, bang! Fy faen, for et spill! Åh, fy faen, for et spill! Scoring og assist for både Mikkelsen og Grønbæk. Vi koker opp en synssyk gryt. Og så videre. Og så sett. Fy fader, gutta, vi koker. Fy faen, gutta, vi koker opp et synssykt gryte. Faen gutta, vi er dritgod nå. 4-1. Pisser på den. Åja. Nei. Åh, stoppe. Og så en keeper. Åh, 2-1. Nei, 2-1 sier jeg. 4-1. Åh, fy faen, vi pisser på Middlesbrough. La oss kjøre et intervju etter kampen, hæ? Gutta fortjener det. Jeg burde egentlig bytte hårstil. Burde jeg ikke? Thomas Ørge Mikkelsen får seier og bli helten i dag. Har du en kommentar? En veldig bra kamp totalt sett. Yes, jeg er helt enig. Gutta var fantastiske. Grønbæk var fantastisk. Mikkelsen, Evje selvfølgelig, Berg, alle gutta presterte. Både med Eibesard i 6 nå, har du tro på å holde rekken gående? Selvfølgelig. Vi har det som skal til, uten tvil. Vi klarer minst øvert i neste kamp, så vi har det som skal til for å holde det i livet. Den rekken. Vi hadde forventet en tøffere kamp ut på der, hadde du også? Det var ingen utfordring. Når du vinner 4-1, så har du lov til å chatte et piss, skjønner du? Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Takk for å ha satt meg inn på laget. Jeg har ingenting imot å stå i kampene, men hvis jeg skal trives egentlig å være nødt til å spille. Jeg er stolt av deg. Faktisk, på ekte. Hvem mindre jeg får spille, må jeg revurdere mye fremtid. Du har fremdeles en plass på laget, 100%. I vår neste kamp så møter vi West Bromwich Albion, som er helt nede på en 12. plass. De er på en 10. plass med 44 poeng, som er respektabelt. Midtable. Det er ikke noe galt med det, i hvert fall når det er West Brom. Det er syk downfall fra Premier League-teamene sine. Men uansett, dette er laget vårt. Jeg tror det kommer til å bli en fantastisk kamp. Gutta, vær snill, prester. 3, 2, 1. Wow. Josh Maya, fy faen, han skårte 2 mål. Vi hadde 4 skudd, 3 mål. Bygg bare 1 mål. Fy faen, gutta. Vi går fra toppen til bunnen. Se, Middlesbrough vant også. Fy faen, hans gutta. Hvordan ligger vi an på tabellen nå? Jeg er fortsatt på 3. plass. Ny kampdag, og denne gangen her så møter vi Bristol City, og de har for øyeblikket 43 poeng, som får dem sikkert på en 11. plass. Ja, det gjør de. Og vi burde vinne over disse her, men West Brom var på 10. plass, og de vant vi ikke over. Men gutta, vær så snill. Vi trenger 3 poeng. Så gi meg 3 poeng. Åh, fy fader, det har startet. Vi kommer til å crumble som faen, ikke sant? Vant
Borough må ha vunnet. Watford må ha vunnet. Alle lagene rundt oss må ha vunnet. Selvfølgelig. Å, fy faen. Nei. Hvorfor har vi... Hadde vi ikke 60 poeng? Hvordan hadde vi 59? Fy faen. Back to back tap. Vi kunne ha fått 6 poeng. Vi hadde hatt 65 poeng. Vi hadde vært på andre plass. Tidligere i år hadde vi som mål å nå vårt langsiktige mål om å øke klubbens verdi i løpet av 3 sesonger. Nå som de siste økonomiske rapportene er inne, kan vi fastslå at vi har nådd dette målet. Yes, vi har nådd målet om økonomisk vekst. Fantastisk. Øk klubbens verdi med 100% i løpet av 3 sesonger. Complete. Vet du hva? La meg fikse håret til manageren. Gi meg 2 sek. Ja. Det får bli det der da. Men mindre dere har et bedre forslag i kommentarfeltet. Ass. Bæsj. Ass. Bæsj. De her har bare hentet masse bæsj. Neste kamp er et ordentlig toppoppgjør nok en gang. I neste kamp så møter vi Luton Town, som har for øyeblikket 59 poeng. Det samme som oss. Det er en plass under oss, som betyr at dette er selvfølgelig en kamp som må spilles live. Vær så snill, gutta. Vi trenger 3 poeng. Dette er dagens lag. La oss hoppe inn i ny match. Jeg trodde de skulle score selvmål, men jeg glemte. Dette er selvfølgelig ikke Ultimate Team. Nei. Å, fy faen. Og så må vi komme foran her, gutta. Smack. Nå da. Smack. Offside. Faen. Det var egentlig ikke ment for Grønbæk. Det er det verste. Den er ikke dum. Opp og gå inn. Og så Evuka! Grønbæk, Evuka! Yes! Jeg trodde ikke han skulle få med seg den passningen, men han gjorde det. Yes! Den passningen her var så smart. Nei, Grønbæk er sinnssyk. Nei! Yes. Vekk. Nei. Fy fader, det var bra keeper movement. Sånn. Fy faen, for en passning. Med en gang han jæveren kommer inn, så skårer han selvfølgelig. Kom igjen da, Mbuka. Farta. Yes. Nå da. Bang. Yes. Fy faen, det var så nærmest at han ikke fikk skuddet avfyrt. Var så nærme. La oss se reprisen. Touche. Se, så vidt. Det var så vidt. Sykt at han ikke fikk en fot til, men ok. Nei. Fy faen. Det der knuste meg. Vet du hva? Det er 100% min egen feil. Jeg fortjener ikke å ta et intervju etter det der, altså. For det der er piss dårlig, altså. Det er så svagt av meg. Hvis vi ikke gjør opp, så er det min egen feil. Hei, sjef, jeg er oppe. Jeg kontakter deg på den måten her. Du gjør det alltid. Jeg har alt under kontroll, som alltid. I vår neste match så møter vi Millwall, og jeg håper vi henter 3 poeng, fordi vi er desperate etter 3 strake tap. Millwall er for øyeblikket helt nede på et 17. plass, så det her er stor forskjell. Men vi har sett tidligere at stor forskjell sier har ikke så mye å si. Men gutta, vær så snill. Denne gangen her, vær så snill. Fy faen. Vi kommer ikke til å rykke opp. På andreplassen har 70, mens vi har 59. Det er 10 kamper igjen. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. På ekte. Jeg tror det er ferdig. Jeg tror det er game, set, match, altså. Men det laget her er egentlig dritbra, men hvorfor sliter vi? Ny kampdag, og denne gangen her så møter vi Swansea City, og de har for øyeblikket 45 poeng, som får dem helt nede på en. Og de er på 12. plass. Nok en gang så er dette her stor nivåforskjell. Det blir potensielt den 5. strake. Taper vi den 5. strake, jeg tror det er nok for i dag. Vi kan ikke tape 5 strake, kan vi? Oh my god. Hva skal jeg gjøre? Vi har tatt 5 strake! Faen, den meldingen er skremt med trener funnet. Jeg vil bare fortelle at en aktuell trenerkandidat har blitt tilgjengelig. Jeg trodde de mente meg. Men de mente bare disse her, det støtteapparatet man kan skaffe seg. Jeg trodde de skulle sparke meg. I was about to go mad. Jeg er bort herfra for en ny start i en annen klubb. Nei. Men det er min feil. Jeg ga deg uunnværlig. Fy faen. Spillere er på landslagsjobb. Det er ferdig. I vår neste kamp så møter vi Portsmouth. De er for øyeblikket på hvilken plass? Bro, det er så lufta ut av meg, så jeg skal ikke lyve til dere. De er for øyeblikket på en 7. plass med 59 poeng. Portsmouth er på 18. plass med 41 poeng. Nok en gang. Vi burde vinne, fordi vi er et bedre lag. Spiller det noen rolle? Vi får se denne gangen her. Jeg vet, jeg har ikke nok spillere. Jeg vet, men jeg må spille uansett.
Sjette strake tapet. Jeg er på åttende plass. Oh my days. Vi gikk fra potensielt direkte opprykk til å potensielt ikke rykke opp i det hele. Ikke være med i playoffen engang. Jeg ønsker herved informere deg at din stilling er for øyeblikket opp til vurdering. Jeg skjønner godt hvorfor. Vi har fått en rekke meldinger om spillerne og agentene deres, og kravene deres skal ha blitt innfridd. Du må håndtere denne situasjonen for så videre. For vi kan ikke bli kjent som en klubb som behandler spillerne sin dårlig. Jeg er enig. Hvor lenge er denne sesongen? Vi er i mars. Folkens, jeg har fucka opp heftig, ass. Jeg har fucka opp heftig. Iblant forstår jeg ikke ditt syn på ting, sjef. Uansett hva spillerne syns, uansett hvordan stemningen er i garbe, og uansett hva folk sier der, virker det ikke som du bryr deg. Lagmoralen ser ikke ut til å spille noen rolle for deg i det hele tatt. Det eneste er resultatet, så lenge vi vinner kamper, er alt et fett for deg. Stemmer ikke det? Det er ikke så enkelt. 100% kanskje det virker sånn for deg, men jeg kan forsikre deg om at det er ikke så enkelt. Det gjør kanskje ikke hver enkelt spiller så mye oppmerksomhet, men alt det gjør er for dagens aller beste. Bro, dere aner ikke hvor mye det her sårer meg, ass. Hvor mye rått nå, spillerne mine spiller på minus 6. Fy fader. Ny kampdag, og denne gangen her møter vi Norwich City, eller er det Town? Jeg husker ikke. Vi er på 9. plass, Norwich er på 7. plass. Vinner vi, kanskje vi kommer oss til playoff-plassene, men nei, det er ikke kanskje engang. De har 63, vi har 59. Jeg kan ikke matte. Matten gikk ut av rommet. Alt gikk ut av rommet. Ja. Vet du hva? La oss spille, for dette er toppoppgjør. Fy fader, Haiken, hva faen er det der for? Jeg trodde han skårte. Fy fader, dette er intensiv kamp, ass. Jeg er locked in. Nei. Bra hanske. Det der var på vei ned i lengste. En vuka. Det var ikke langt unna. Bang. Herregud. Var det corner, eller er det forferdelig skudd? Jep. Nydelig. Nå da. Yes! Fy faen, yes! Fy faen, dere aner ikke hvor godt det smakte! Bang inn i lengste! En buka som spiss siste 10 minuttene, 15 minuttene! Big brain! Er kappen over med en gang ditt sparker av? Yes! Endelig fikk dere satt en stoppe på tapsrekken. Hvordan håper du å bygge videre på dette? Jeg tror på at vi kan vinne neste kamp. Vi tar en kamp om gangen. Vi kan bygge videre på vårt siste resultat og snu det hele med seier i vår neste kamp. 100%. Det var en veldig jevn kamp. Helt til siste slutt laget skårer vinnermål. Helt på slutten ganske heldig med det. Nei. Det var taktisk. Hell hadde ingenting med saken å gjøre. Vi var utvilsomt det beste laget. Vi skapte sjanse hele kampen gjennom, og det gjorde også at vi vant kampen. Hell hadde ingenting med saken å gjøre. Helt enig. Vi klarte å snu kampen og skåre det avgjørende målet. Det var ikke mye som ville lage på forhånd, så var det i tvil om dere ville klare å stikke av med seieren. Ikke noe tvil. Jeg stolte på at vi ville gi alt 100%. Jeg stoler alltid på at spillerne mine gir alt og kjemper uansett utfall. Korrekt. Endelig er vi ferdig med tapstrekken. For fader, endelig. Som dere hørte, i neste kamp så møter vi Coventry City, og de har for øyeblikket 54 poeng, som får dem helt nede på en 10. plass. Dette er laget. Jeg tror på at vi kan hente 3 nye poeng, spesielt etter forrige seier. Kommer gutta til å backe meg? 1-1. Ok. Det er ikke så ille, i hvert fall med tanke på at de tok ledelsen. Men vi trenger definitivt flere treere om vi ønsker å rykke opp. I hvert fall være med i playoffen. I vår neste kamp så møter vi Cardiff City borte. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa borte, jeg har aldri sagt hvilken vei vi spiller. Men uansett, vi møter Cardiff City, og de har for øyeblikket 42 poeng, så får de helt nede på en 18. plass. Nok en gang, som jeg sa tidligere, det er stor forskjell mellom oss. Vi burde vinne. Burde. Jeg håper. Jeg ønsker. Vær så still, gutta. Vær så still, jeg har 3 poeng. Vær så still. Nei. Det er ferdig. Vi skal ikke rykke opp. Jeg vet det. Jeg er 100% sikker på at vi... Men hva faen har skjedd, bro? Plutselig så har vi bare kollapset helt. Bro, total kollaps. Vi var 10 poeng foran West Brom eller sånt, og vi har kollapset. I vår neste kamp så møter vi Blackburn. De har for øyeblikket 40 poeng. Vet du hva? Jeg vet ikke om jeg blir... Dette var trist, ass. De er på 22. plass. Tror jeg vi kommer til å tape? Ja. Håper jeg at vi vinner? Ja. Vær så snill, gutta. Dette er dagens lag. Gutta, skal dere hente 3 poeng? Selvfølgelig ikke, bro. Hvor mange kamper er det igjen av sesongen? 6 kamper igjen av sesongen. Det er sikkert lagstrategien. Gutta hater å spille for meg. Vi bare taper. Vi møter Burnley neste kamp. Jeg tror på ekte vi taper. Hvor er vi her? Vi er i april. Bro, hva vet du nå spiller kampen hvis jeg vet jeg skal tape? Bare la oss tape. 2-2. Fy faen, 2-2? Og på ekte, det er, jeg ble deprimert, altså. Vi har tatt 7 kamper denne episoden her. Jeg tipper at vi må vinne alle kamper. Vi må vinne de siste 3 kampene for å komme på. Tror dere vi kommer på 6. plass hvis vi ikke kommer til playoffen? Fy faen, om vi ikke kommer til playoffen. Vi beklager og måtte informere deg om at styret har vedtatt å fjerne deg fra stilling som klubbens manager. Du håndterte ikke situasjonen med spillekrav i tide. Noe som gikk ut over omdømmet vårt. Vi ønsker deg lykke til videre i karrieren. Det er pinlig som faen. Jeg vet ikke hva jeg skal si. På ekte, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg har brukt så lang tid på å prøve å få dem til Elitserien. Også en rekke på 7 kamper fikk meg til helvete. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg ble sparket etter å ha rykket opp
tre ganger på rad med The Liar, eller to ganger på rad. I guess det var slutten på veien til et superlag med Bodø Glimt. Det var ikke sånn jeg forventet at det skulle gå, skal jeg være helt ærlig. Jeg trodde ekte at vi skulle dykke opp. Fy faen. Bra, jeg har på gråt der.